Pokker er det Petter Northug holder på med nå? Ikke skal han være med på landslaget, ikke undertegne avtale. Petter, dette er en klar melding ut til deg. Altså, det er lettere å få en kenguru i Australia til å gå passgang, enn å få deg til å unngå deg fellesskapet og solidariteten som det norske samfunnet er bygget på, gjennom Gerhardsen og Arbeiderpartiet etter krigen. Nå skal jeg lære deg en lekse. Kommende søndag, klokken 1:13 har du å stille i hyggelig familiemiddag, sammen med meg, Anne-Grethe, Ole Gunnar Solskjær og Silje Lyngvær. Og dette er et påbud. Da skal vi lære deg noen verdier. Hvis ikke, så tar jeg og trekker tilbake all støtten jeg noensinne har gitt og kommer til å gi til Skiforbundet. Og da er det ditt ansvar at norsk skiidrett ligger med brukket rygg. Våre paradegrener blir utslettet fra kartet. Nå er det pokker meg på tide, Petter, at du lærer hvordan det norske demokratiet fungerer. Takk!